Takk, president. Spørsmålet er, hvilke tiltak vil statsråden iverksette for at alle barn skal lære seg å lese, skrive og regne? President, det er fristende å svare at det viktigste tiltak vil være å fortsette jobben med å endre høyreskolen som er grunnlaget for dårlige resultater i norsk skole i dag. Noe av det første som møtte meg da jeg overtok som kunnskapsminister var PISA-resultatene fra 2022. Disse viste en tydelig nedgang i elevenes resultater i lesing og matematikk. Og jeg er bekymret for denne utviklingen og har fra dag 1 jobbet for å snu de negative trendene. Regjeringen vil ha en mobilisering rundt læring og rundt konsentrasjon i skolen. Vi har allerede satt i gang en rekke tiltak, og jeg kan love representanten at flere kommer. Vi har fjernet mobilen fra klasserommet, og tilbakemeldingen er at dette har gitt mer konsentrasjon og bedre samhold mellom elevene. Jeg har nylig lagt frem en stortingsmelding som beskriver de viktigste tiltakene vi vil gjennomføre for å snu læringsresultatene. Et hovedgrep er å styrke elevenes motivasjon ved å legge til rette for en mer praktisk, aktiv og relevante læring. Regjeringen vil opprette eget nasjonalt program for et mer praktisk skole, og vi allerede bevilger penger til utstyr og inventar som kan gjøre undervisningen mer praktisk og motiverende i alle fag. Vi styrker nå leseopplæringen gjennom den nasjonale satsingen Tid for lesing, en viktig del av satsingen å ruste de fremste fagmiljøene våre på feltet, slik at de kan utvikle ressurser og bidra til at skoler får økt kompetanse om lese- og skriveopplæring. Vi har også prioritert midler til skolebibliotek og trykte lærebøker, noe Solberg-regjeringen ikke gjorde. Jeg vil nå gjennomføre en lignende innsats på realfag, og vi har derfor foreslått å styrke matematikksenteret og naturfagsenteret, slik at de kan lage ressurser som læreren kan bruke i realfagsundervisningen. Programmet for praktisk læring gir også skolene mulighet til å investere i materiell som gjør matematikkundervisningen mer variert og relevant for elevene. President, den ukritiske digitaliseringen i norsk skole har bidratt til mindre konsentrasjon og mindre læring. President, det er viktig at vi forstår hva for noen utfordringer lærerne og de andre ansatte på skolen møter daglig. Jeg vil spille på lag med de som gjør jobben ute i skolen og legge til rette for at de kan gjøre det de kan best, nemlig å gi ungene våre den beste opplæringen de kan få. Hagerup. Takk, president. Jeg registrerer at ministeren svarer mye om praktisk læring og nasjonale programmer og utstyr og inventar. Spørsmålet mitt var hvordan man skal sikre at elevene lærer seg å lese, skrive og regne. De nasjonale prøvene som kom i dag gir virkelig grunn til bekymring. Leselyststrategien er veldig bra, men der hadde regjeringen en mulighet til å komme med konkrete tiltak. Ungdomsskolemeldingen er veldig bra, for der hadde en også en mulighet til å komme med konkrete tiltak, men den har jo bare en rekke anbefalinger og henstillinger til ting som skal utredes videre. Den største satsningen på regjeringens side har vært 5 milliarder på et grunnskoletillegg til hver skole i dette landet. De pengene kunne blitt brukt på at lærere kan utvikle undervisningen sin. Det kunne blitt brukt på flere bøker i skolen. Det kunne blitt brukt på tidlig innsats og tilpasset opplæring. Det er konkrete tiltak som går rett inn på hvordan du skal sikre deg at elevene lærer seg å lese, skrive og regne. Så kan statsråden bli litt tydeligere på hvilke tiltak prioriterer statsråden for at elevene skal lære seg å lese, skrive og regne. Statsråd Nessa Nordtun. President, det representanten nå sier rett og slett ikke sant. Vi har flere konkrete tiltak. For det første så må vi løfte konsentrasjonen i klasserommet. Da får vi bedre og mer lesing. Vi trenger å løfte kompetansen ut blant lærere, og da får vi bedre og mer lesing, og derfor innfører vi kompetansetiltak der. Vi gjør andre konkrete tiltak som å styrke skolebibliotekene. Når Høyre styrte, så var skolebiblioteksatsingen på 17,5 millioner kroner. Nå er den på 50 millioner kroner. I tillegg til det så prioriterer vi 2 år på rad midler til trykte lærebøker, for vi vet hvor viktig det er, for forskning er helt tydelig på det. Bøker er bedre enn skjerm når det gjelder å lese lengre og mer komplekse tekster. Det er så utrolig viktig. Så jeg kan spørre representanten tilbake, hva vil du gjøre, og hva vil Høyre gjøre, hva vil representanten gjøre, for å nettopp løfte leseresultatene i norsk skole, helt konkret? Hagerup. Takk, president. Nå er det jo vårt privilegium å stille spørsmål her i salen. Det var jo ingen konkrete tiltak her. Ja, løfter konsentrasjonen i klasserommet, det er vi helt enige i. Løfter kompetansen til lærerne, ja, der peker statsråden i ungdomsmeldingen på at en vil utvikle karriereveier og et helhetlig karrieresystem. Det har han altså hatt 3 år på seg til å gjennomføre. En prioriterer midler til trykte læremidler, så ser en at innkjøpene går ned. Der kan en lage mer målrette ordninger. Men det er jo en liten sum som er bevilget til det.
blant de 5 milliardene som har gått til grunnskoletillegget, så kunne jo en større andel gått til trykte bøker, for jeg er helt enige i at skolene trenger flere trykte bøker. Men jeg registrerer at statsråden synes det er utrolig vanskelig å komme med konkrete tiltak for å løfte lese, skrive og regneferdighetene. Og jeg vil avslutte med det som var tema i forrige runde, det var jo det med laget rundt eleven. For her kan det jo ha muligheten til å bli litt mer konkret. Hva gjør statsråden og regjeringen i sitt budsjett for å styrke laget rundt læreren og eleven? Statsråd Nessa Nordtun. Jeg gjentar en beviselig tydelig satsing på skolebibliotekene, en beviselig og tydelig satsing på trykte lærebøker, en beviselig og tydelig satsing på kompetansetiltak til lærerne, både i kroner og øre og ressurser. Hvis ikke det er mer konkrete tiltak, hva er det som er konkrete tiltak da?